Da var oppgave 3. Skriv tallene som millivolt. Det har jeg gjort her. Jeg tar dette i huet. Men og med litt øvelse så tar man dette i huet. For det er jo, milli er jo en tusendel. Og det betyr å flytte komma tre plasser. Og tar vi det komma der og flytter det tre plasser. 1, 2, 3. Så får vi 35. Flytter vi det komma her tre plasser. 1, 2, 3. Så må vi legge på en null der da. For å flytte den siste plassen. Og da får vi 1230. Flytter komma tre plasser. 1, 2, 3. 0,22. Her. Når vi har disse tallene her, engineering values, så blir det plutselig litt verre å tenke på den måten da. Det som jeg pleier å gjøre når jeg tar dette i hodet, er at jeg later som det står 3 der. Da får jeg 2,2 milli, ikke sant? For milli er i tredje. Men så er det ikke 3, det er 4. Så da får jeg 0 til. 0,22. Samme her, jeg later som det er 3. Da vil jeg fått 1,7 milli. Men så er det 2, da får jeg 17 i stedet. Og her så er jo svaret i milli allerede, for det er jo i tredje. Så da blir det 0,12, som det er. Det er bare å ta milli i stedet. Så der så dere, jeg brukte altså noen sekunder på det, fordi at jeg har øvd på det og tatt det i hodet noen ganger før. Hvis man er noob, så kan man jo gjøre som Eren da. Jeg så han på prøve i dag, det var jo, han er jo en luring. Man går inn på internett, og googler dette her. Det er ganske fort gjort. Hvis man for eksempel googler engineering value to milli da, som er den oppgaven her. Så får man jo en toolbox. Vi kan ta en calculator i stedet. Ja, her er det noen greier. Metric units, conversion calculator. Ja, her har vi ja, ikke sant? Her har vi fra kilo to base unit. Og her har du scientific notation, ser du. Da zoomer jeg litt på den her. Det er sånn tabell her nede med alle de forskjellige som man kan kikke på. Så vi hadde jo her scientific i oppgaven var 1,7 e minus 2, var det der. Da er det vår base unit, og jeg vil ha det til milli. 17 milli, ja. Og da gjorde de det også her, det e-tallet mitt til 0,017. Det andre tallet var 0, skal vi ta det der da? 2,2 e minus 4. 2,2 e minus 4 fra base unit til milli. 0,22 milli. Ja, det stemmer bra. Så her ser dere hvordan man kan bruke internett på smarte måter ved å google litt. Finne noen smart kalkulatorer. Hvis man ikke tar det i hodet. Da tar vi oppgave 4 i samme slengen. Skriv tallene som nanoampere. Da hvis vi tar den her 22 e minus 9, og jeg vil ha det fra base unit til nano. 22 nano. Så det stemte bra. Og så kan vi ta de andre da. E-7. Det ble 233 nano. Da har jeg tydeligvis gjort det riktig i fasiten min. 0,012 E-5. 120 nano, ja. 4,5. Skal vi se om man tar den her da. 10 minus 6. Vi må jo skrive ganger her da. Går det an til?
Nei, der klikka det litt. Skal vi X da, tror jeg. Nei, da må man i så fall, da må man gjøre det gamle stykket selv, da. Antageligvis. 4,5 ganger 10. Hva er det? Hva er 4,5 ganger 10? Jo, det er 45, ikke sant? Tar den det? Nei. Nei, så det er 10 funker ikke. Man må bruke E, da. 4,5. 4,5 E. Minus 6. 4500 nano. Så var det 12,12 E minus 7. 2012 nano. Så der har vi det. Det var da oppgave 3 og 4. Det tok 6 minutter med litt googling og feiling og prøving.